yes. Vamos, Pille! Vamos, Pille! Stoppe, Elias. Nei, stoppe. Even, even. Dra, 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 dra! Yes! Bitterste mann her! Det kan være at vi må prøve å lete Moser der imellom, og så Hans da. Eller Håkon. Han blir her oppe. Matteo, hold litt på ballside! Leder vi deg ut hit, leder ut hit. Ok, greit. Rolig, rolig. Matteo, vær på høyde med ham. Ligg inne. Yes, Mosa! Hei, hvem er her?
Det vi har med alle. Yes, lenge mellom. Bra boys, rolig. Rolig. Mossa, rolig. Prate hvem som slipper hvem. Håkon må bli her. Han skal gå bak deg. Thank you.
det var Magnus. Ikke stikk for gass, kom i mot oss. Pass da. Jakob. Elias. Bra. Amosa, bra hans da. Yes, vi stod. Daniel og Jakob. Theo, bær på høyde med han. Eller han kommer til deg. Tålmodig, Mosa. Tålmodig. Han sa det din. Bak deg, Elias! Thank you.
i folkeboks! Kom igjen, Mathias! Stoppe! Mosa inn og Håkon opp, og så Daniel og Mathias, dere setter opp. Han stakker med seg på hvis du trengs. Ned igjen, Daniel. Opp igjen, Elias, opp igjen. Håkon er. Hele veien ned. Hanstad, Hanstad, du må ned også. Elias, ikke at du har mulighet til å slå diagonalt også. Nye bevegelser!
kommer til å... Rolig, vær spillbar, folkens. Snakk sammen, snakk sammen. Nei, ned igjen, ned igjen, ned, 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 sikker. Neste år, da vinner vi. Jeg ser noe. Helt ned, Theo, helt ned, helt ned. Vi er inne, Theo. Prat til deg, hvilken side? Theo, du må snakke! Theo, du! Du, Theo, du! Gi beskjed om å skal lede deg! Utover eller innover, så kommer du på ene side av ham! Han står bra, helt satt opp. Når han Daniel er mot en, så må du si om han skal lede den veien eller den veien. Han vet jo ikke hva han skal gjøre, og du ser bare på ham. Det er du som styrer hva han skal gjøre. Han er mot der, Mossa. Yes, er vi der? Er vi der? Det er veldig bra. Kan vi spille med tre, Daniel? Fyre til tre? Det er det gøy. Bakkeleddet. Kontroll, Magnus, på bakrom! Victor, du er for høy. Bekken. Bekken er din, ditt ansvar, Victor. Da blir du for høy, ja. Følg til, jo. Bekken er din etterpå, Victor. Eller press over nedpå. Asta! Vær på spillet, ikke stikk! Theo! Faen altså, du står og bare ser på. Theo! Han har satt en liten vegg for de han som kommer opp og får presse. Ja, men det må jo være tilgjengelig i alle fall. Åpne noe opp. Ja, jeg tror det var litt der. Ja, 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 ja. Gå! Tog den! Hasta, bli med! Nei! Faen, altså!
Tore! Flytt beina! Ta rett og jobben! Alle ta rett og jobben! Jeg så på at du litt lenger ut. Ok, det holder. Nei, vi må være sammen om det, Mossa! Søke ball innimellom. Ikke dra for mye gjennom. Bella Mosa og Victoria drar gjennom. Håkon. Varier, eller bare varier selvfølgelig da. Bare møte. Gå Victoria! Oi, kjempeskutt. Ja, der setter vi opp ifra. Ja, vi har ordentlig nå da. Bli inne, Håkon, ja, bra!
Blått hår kommer hans da. Dere to som kan kombinere sammen. Hvis du fører opp med litt mer fart, så kan du dytte han inn i det gruppet. Kom igjen, vinn igjen. Ja, rolig. Nei. Thank you.
Mosa! Hansa og Mosa, dere får snakke sammen. Følger han noen? Følger han noen? Atheo! Yes, Mosa. Legger det litt lavere. Legger det litt lavere. Nei, nei, nei. Vi må løse det på annet vis med kanter og midtbanespillere. Rolig, rolig. Strålende, Jakob! Der er vi! Heng på! Mathias! Riktig side, boys! Mosa der! Han står der igjen! Passningsskygge, gutta, sånn at det er mulig å spille litt opp. Vi blir stående og ser litt på han som har bak. Mathias og Hanstad, vær sin! Yes, yes.
Ja, hei, opp, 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 stopp! Anto! Anto, stopp! Ok, greit, greit, greit. Ja, det er viktig, Anto, det er viktig, bra! La være du, la være! Bra, Bilai! Glimrende, sorry, min feil, du var riktig av deg! Ligg inne, ja. Ligg inne. Bra, boys. Ligg inne. Bra, Mosa! På høyde med bekken. Bra. Bra, vinn et, vinn et, vinn et. På høyde med det. Jeg må støtte! Tight i boks! Tight i boks! Bra, boys. Bra, du! Rolig, rolig. Få med alle. Yes, bra. Du lukter litt på de der pulsene, så får du bud der. Yes, yes, yes! Okay. Du kan bare egentlig bare gå, ja, men husk at du stenger senter. Offensive! Bra, boys! Nede, Magnus, nede! Nei, nede, Victoria. Victoria, ned, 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 ned. Victoria, helt ned. Mathias, bak deg! Hvorfor var det i sverdøyen nå? Jeg bare balanserer enda litt på deg, Mathias. Jeg er dit i å stå opp. Bra, Magnus. Omstille! Mathias, lenge inn hit. Daniel, balanse sentralt i brand. Rolig, rolig ut. Kontroll bak oss, Eivind. Kontroll bak deg. Magnus bakken! Magnus lenger bak! Jeg tror bare fortsetter det vi gjorde i sted. Jeg tenker 4-3-3 defensivt. Og så offensivt snu det, men... Det her må dere bare se litt på, men vi må i alle fall løse det der borte. Abdo må få hoppe i den der! Andre ball, andre ball, han står, andre ball! Stopp, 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 stopp! Litt hardere, Abdo! Kontroll bak, Magnus. Ok, rolig, rolig. Kan du lese og bryte, så gjør vi det. Men Victoria, timene. Men senke, Mathias, senke, Mathias, senke. 3 mot 3, 3 mot 3, 3 mot 3. Bli med, bli med, bli med! Abdo, bli med! Abdo, bli med! Abdo! Kom igjen da! Opp i boks! Kommer for sent inn, Abdullai! Det er for sent, Abdullai! Kom igjen, kom igjen! Stopp! Og han skal sikre bak. Elias ned! Rolig, 2-2, snart sammen. Abdo! Hvorfor løper du ikke inn i boks så vi kan slå inn på deg? Du ligger bak! Kom, bekken! Du må innfordre den! Fuck, sorry! Egar og Jelsvik. Kom igjen, Abdo! Vær der inne, vi skal skåre mål! Sirikko, Sirikko! Kom, kom! Inn igjen, det er det. Ja. Han satt deg ned opp, han stod opp, han stod opp! Ja, men hvis de ikke blir fred, så måtte dere snu, ikke sant? Det var det vi snakket om! Bra gjort, Dylan! Kom ut med laget! Ut med laget, få han ut! Ut der, samme oss, samme oss midt. Ja, han stod! Yes, gå, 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 Victoria, gå! Eivind, gå! Eivind, gå! Eivind, gå! 5-4 mot 3 her! 5-4 mot 3! Nei! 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 Bra, Eivind! Det er veldig bra for det! Det er veldig bra, Eivind! Jakob!
Vær sin, men hvis Mosa er spilt av her, og han tar den opp, da må du bare slippe din tegnsteg opp. Så kommer Daniel opp, og så må Mathias ned igjen. Ned igjen, Mathias, og sikker. Sikker, Mathias. Bra, Victorio! Herlig Hanstad! Bra, Victorio! Samle oss rundt Mosa og Abdo. Inn mot sjøen her, Omar. Kom igjen, Li! Magnus. Her er Victorio, snakk sammen. En til, Victorio, en til! Midtbanen ned! Boys! Gimmen er Jakob! Abdo! Ja, Magnus! Ja, Magnus! Hanstad! Gimmen er Jakob! Ta leppen ned, Mathias! Nei! Det er bra, Gustav! Thank you.
Victor bare har kontroll på han bak der også samtidig. Yes! Rolig, yes, Victor alene! Bra, Mosa! Herlig, Victorio! Det er veldig bra, Victorio! En mot en! En mot en! Prøv! Bra, Mosa! Ta ned, ta ned, ta ned! Fall av, Eivind, bare fall av, Eivind. Eivind, helt ned, Eivind. Eivind, Eivind. Bra, rolig. Eivind, helt ned. Fight i boks, en mot en. Eivind, sikre. Prat til hvilken side du kommer på, Eivind. Prat til hvilken side du kommer på, Eivind. Neste! Det går litt blant pratinger. Bakken! Eivind. Abdo! Kommer da! Vi måtte rukke opp på de der, Abdo! Vi må være litt mer råre! Ja, Mathias! Kontroll i mellom! Kontroll i mellom! Yes, gå, gå! Kom igjen, kom igjen! Abdo! Mathias, ta med deg! Kom igjen, kom igjen! Hei, hei, hei! Hei! Oh,
Victoria, litt ned. Og Elias.
Håkon, vær kom når du klarer! Rett på mål! Rett på mål! Før deg! Før deg! Ta løp igjen, Mathias. Du orker en til. Løft opp, Jakob. Samle oss i midten her, Eivind og Jakob. Bra, Theo! Bra, Theo! Yes, det er sammen videre! Kom på, Theo! Fullføre! Lukte på dem! Kan vi bryte den lange? Yes, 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 yes! Kom opp! Ok, den er bra, Mathias! Da senker vi igjen! Bra! Herlig, Elias! Gå, gå, gå! Vi kan! Bra, Mathias! Her er han stått! Åh, spiller med Jakob igjen der! Gå! Gutta, spill igjen til! Skaff deg svinkel igjen! Kom igjen! Eivind! Rolig! Bra, så er det greit! Det kan bli kanskje litt tight, så hvis du går lenger ut, så åpner du linjene. Det er ikke så hakken er galt. Bra, Eivind nede! Yes, ut med lag igjen, boys! Herlig ikke å høre! Nei, skyt ut, du! Ut, boys! Hold på, hvis du kan! Herlig! Stikker du gjennom etterpå! Bra, Nico! Hold da opp! Ja. Petter, er du klar? Ja, helst før! Kom igjen! Eivind! Kan du stå litt inn? Kåren er på vei opp. Gå der! Eivind, vær langt! Jeg hører på litt inn! Hoppen inn! Nå må du følge meg! Gå, gå! Eivind! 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 Kom an da! Dylan, inn! Dylan, bli med! Henrik! Der! Peders, kom du! Kom an, boys! Jeg er først på ball! Få vi ball ut! Nico! Retur! Ta vi der! Mateo, ta det løpet!
Eivind! Herlig, Håkon! Yes, Håkon! Yes, Eivind! Hei! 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 Boys. Yes, Mathias kommer på andre mål her.
Han bare skyter ut, det er greit. Andreball! Andreball. Osa, putter deg nå i hjemme. Matteo! Avevo finito! Lo so!
Ta den opp igjen, ta den opp igjen, ta den opp igjen! Gi meg med, til hånd, til hånd! Det er så godt, kom, kom! Stille her, stille her! Thank you!